Ah, ouais, ouais. Hjertelig velkommen til Kanskje jeg gjennomfører, programmet hvor vi banker damer, nei. Velkommen til Kanskje jeg gjennomfører, programmet hvor vi besvarer 25 spørsmål, egentlig ment for barn, men som jeg svarer på. Vi begynte oss av en challenge kalt The Telegraph Challenge. Men jeg starter helt her, jeg vet du, pokker. Vi prøver oss på en challenge som jeg har valgt å kalle for Telegraph Challenge. En challenge der... bombe. En challenge der jeg besvarer 25 spørsmål stilt i en Telegraph-artikkel. Egentlig ment for barn, men som jeg tenkte at jeg kan besvare på, fordi spørsmålene virker egentlig ganske interessante. Og... i forrige episode så kom vi til spørsmål nummer 22. Det fikk vi ikke helt besvart. Det spørsmålet var: hvis du kunne reist i tid, hvor ville du reist, og til hvilken tid? Da kom jeg i hvert fall fram til at jeg vil reise fremover i tid, fordi, ja, jeg vet ikke, hvis man studerer litt historie, så kan man finne ut hvordan det var før i tiden, og det er ikke så spennende for meg. Det som er spennende er hvordan det hadde sett ut i fremtiden. Det synes jeg høres uhyre interessant ut. Igjen, det der skjedde faen meg i forrige episode, jeg kødder ikke. Smoke weed every day. Men ja, jeg tror jeg ville reist til en tid som ikke er så veldig langt frem i tid, men si 300 år da. 300 år. Jeg vil fortsatt på en måte, jeg vet ikke, jeg ville veldig gjerne for eksempel møtt barnebarna mine, eller, ja, det er ikke 300 år helt korrekt, er det da? Kanskje? Nei, det er ikke det. Men ja, kanskje 300 år da. 200-300 år, så jeg kunne opplevd på en måte min familie, min, ikke alt, altså, så jeg kunne opplevd min ikke alt for fjerne slekt. Det ville jeg gjort. Kanskje noen av dem fortsatt hadde, kanskje vi hadde lignet på hverandre, hvem vet. Det synes jeg hadde vært, det har vært utrolig kos. Det hadde vært veldig moro å fått gjøre da. Så ja, jeg ville reist 300 år frem i tid i Sverige. Fordi da kunne en del av ferden liksom på vei til Norge for å møte familien min vært å finne ut hvordan samfunnet har forandret seg. Det ble gjort. Og der var hun redda. Spørsmål 23, det går som følger. Which five words describe you best, and which five words describe me best? Ja, ok, så her er det veldig tydelig at du skal spørre ungen din dette her da. Jeg har ikke noe barn enda, så ja, vi driter i det siste der. Which five words describe you best? Hvilke fem ord beskriver meg best? Tålmodig er det første. Tålmodig vil jeg absolutt påstå at jeg er, når det kommer til allmeste, unntatt videospill. Ironisk nok. Hæ? Hva er det her? Wow. Just tøft hvordan Bowser blir så gangster. A banquet with histokrat. Noen flere ord som beskriver meg. Jeg må jo si snill. Snill må jeg si. Tålmodig, fordi... altså, jeg synes jeg er ganske vennlig, sånn... generelt i hvert fall, så synes jeg jo det. Så snill mot de aller fleste i hvert fall. Mot de aller fleste. Nummer tre. Da vil jeg si fornøyd. Jeg er ganske fornøyd med hvordan jeg har det. Ja da, die you bitch. Nøye. Jeg tror nøye, ja, nøye. Nøye er det fjerde ordet. Og nummer fem vil jeg påstå er ærlig. Ærlig er jeg. Jeg er ganske ærlig. Jeg var ikke ærlig før i den forstand at jeg tørte ikke å si ifra noen ting, men det er blitt veldig mye bedre på om året. Og det er noe jeg er ganske stolt over, egentlig. Jeg er stolt over at jeg er ærlig om ting. Det aller, aller meste. Det går meg noen ganger imot, og så går det noen ganger for. Jeg vil argumentere for at det går for det meste for. At jeg jobber med meg, framfor imot meg. Spørsmålet nummer 24 er... What's the most amazing thing you've ever heard?
Most amazing thing I've ever heard. Det får du jaggu høre på neste episode av. Kanskje jeg gjennomfører. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har sett den nyeste videoen på kanalen min, så har du den øverst til venstre. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen enda, så kan du gjøre det til høyre ved å trykke på mitt ansikt.